Så bjóðum við velkomin til FSF Varsby í samband við fyrstunda umferð og í F-deildinni og til á sonnum til sem þeir kalla fyrir Super Sunday. Distinir nemlig K.U. í Vitsingur, HP, 36 Skala, AP, TPNS og UFB 8.3. Fimm rísa stóri distir í F-deildinni. Og til að hjálpa okkur við að jökum genga umferði hafa við finnst mannen som í 1905 blei fyrjarmæstar við HP, utan nægrant við að færa úr mikrinsnum, Oddbjörn Johansson. Velkommen til. Takk fyrir. Passa það? Ja, let bara hæsa mytna standa. Vi ser bara ja. Ja. Jeg har hørt snakk om at det altså en maver ui besta i en målbestøyle inn i mine, og så fordeler man det herfra. Men ta med det man som bruk for. Ja, ta vurs at man har brug for tøy, tøyene. Tykker ikke man har brug for det, ja. Men så må jeg vel øye anklare rekord til at du nå ikke får spalt i Østen i HP. Og ta bare pasta i det samme. Og i halvdelen til fikk han 6-8 mål. Så tar man over rekord for lengstgått hvis man finner 6-8 mål fra migrinsen. Ja, men klokker vi til med nå. Halvdelen til Gjøva vi der bare herfra. Takk for. Men vi i samband med fyrsten til omfør. Og Oddbjørn, hette ETA som i England vi røpt for Super Sunday. Særlig at færdester hukser om hva vi vitsinger og hva vi besekset. Her det tre av Tamolinen som alle helst ligger best for. Jeg vil ha vi i FN-strunnen. Omframt av B6-set, som jeg kan skatta tre av dem hun skal spela mot der HP. Hette av er en sånn der som ikke en tjuv, for han kan komme av en også avgjende fire, hvordan sitter her spiller av? Ja, han kan være avgjende, så han den også tullig i kappen, så det kan nekva anna hente enn. Men han kan være avgjende i tannforstand, at vinner KV av Vissinje, og fær HP er godt utslutt med at B6-set kan skal vinner, så KV i en av almindelige gaver støve til eller ligger helt vel fyrir til at fer etter som fyrsta plassen. Så det kan være rettelig avgjørende, ja. Vi byrjar ved Disney, og han vært altså ved Djupemur i Klaksvik, og en ørgrunn av folket senest, godt nok bare en Disney og Norrestøvn, ta vinner Kaja, så 4-0 av NSOI. Nå det Vitsingur. Vitsingur om nægget så at li som i nægget større mån møter opp til der helt. Store Disney, hette ganske akkurat her som tar truvast allerbest. Ikke en tjuv for å hette verre. Hette det som i boxing en ordentlig tungvektare dyster. Ja, det er det. Det er ikke det øverste ut. Berlin spiller Østene så slett av fotball som gjør til at det er en ordentlig fighter i sin dyster, og det er en herre dyster. KU kommer ikke å vinne 4-0. KU kommer ikke å vinne så lett som møter NSOI, eller 4-8 som det har vunnet i halvfinalen i Løgmastepen og nå i landskapene. Og tøy at Vitsingur et annet slag av kaliber til at det kommer rent fysisk. Så dette er en helt annen fotballsøster, og det kommer være en rettelig herrer og intense dyster vant igjen. Og javne dyster. Hva er det sørste og i dysten her? Hva er det særlig? Hva skal man særlig ha eier vi? Hva er det sånn i dysten vunnen og tappte sørste? Nei, jeg gikk til at han var øyelig taktisk. For det første så husker jeg at hans distrin her som utgangsstøy fra Bavon skal ikke tepast. Og det ofte spedl i sånne distrin her man heldig for etter at si at jeg skal vinne den distrin her. Tog at jaunløkken gjør østi og vinner du, så du trusti. Og det flyter høypen møyra. Men jeg gikk til hans distrin for å være myndelige jauner og herrer og intensiv alla matar og hvis jeg skal geva et bo på enda distin her hvis jeg vinner skal være så vant jeg at KU vinner eller jeg vil si at det så snart KU taper ikke og det som kommer av er avgjørende det er verer gosse og tar trutje fremste mennene til KU maskerer seg eller klarer seg og verer distin avgjørende så vil jeg da ta trutje fremste mennene til KU, altså Jalgrim, Potl og Jonas Bjerstadler som kommer avgjørelsen. Hvis det er verre måneder, så vil jeg ta måneder. Og tar man så hikker et sted som bare lønner noen etter ganske særlig, hvor vi tenker hva vi nå tar av spalt, tar av brøtt livoppstillingene mot NSOI, og man må si at det hever til rakkplett, tar av spalt ved tre måneder, mye verden jo NSOI har faktisk ikke haft en chans under vores minutter nesten, og tar av hatt noen spørsmål, der skal da utmål. Ganske umyndet er at det er halte fast ut i, etter er hette en støve her, Michel sier så funkt, nå har vi så tver oppstillinger som jeg kan velge med til alt annet på hvor målstående er. Hadde jeg ikke tørre for å svære på akkurat hva Michel velger, men jeg husker at han forholdet fast ved det som han spalt sørste. Tøy at jeg gikk til at hvis jeg ikke er ordentlig etter å vinne denne distan her, så gikk jeg til at det er Michel og KV.
tog att emet att han är lösande djärvare än Samuel Erik. Så jag vant att Mitchell för ett av vinnarna dess när han var vid KU. Och jag tyckte han förhållade fast vid det här som har riggat väl med den så sista två dessna här. Tog att det har just en sort just en sorts när KU kommer tryggt till där dessna. Och det viskar som om att lögaren var öda tryggt vid den spelskipanden som vi är. Eller som vi är nu. Og jeg tykker han forholdet fast ved det, og øyne til at han tar trutjere mennene her fremme, tar fremst de offensive mennene, leser til den offensive parten av spillet. Så jeg vant til at han forholdet fast ved det. Så er det at han står av løden. Du skal tippe. Du sier hva jeg fikk tippe. Men tar du tippe der å vinne, eller holder du det til gjerne? Jeg holder at hva jeg får vinne av det. Altså, hva jeg har ikke tapt i en 14. distri, altså hvis jeg minnes rett, og det er nok så lenge. Og selv om alle disse kaj har man sett til å vokse, og spillerne viser en rettelig større spillglede, og her var en allmyndelig gav en arbeidshov i Nevetlund. Og jeg gikk til kaj for å vinne til disse her, og jeg tror at jeg gikk til Mitchell for etter at for etter sikkerne jeg disse her. Og jeg gikk til kaj for å vinne. Er vi da 1-0? Nei, jeg gikk til mer mal enn så. Jeg gikk til heldig at det var 3-8 eller noe. Alltså några mål går svär. En tror jag säger det går. Alltså en tror jag säger kan vi och Wichinger till alltså i Klaxvig och hin kan man kanske stå det distrin. Han är nog bara ordla stå det till där en grand of gear till happy är faktiskt längst sen det dotter nere mitten till att visst tische alltså som du själv vill kapinch ni så öliga ung en men happy have nu mist öliga next day. Be 60 det hade väl next tuttingar mitlar distrifiera be 60 om vi huxar vi åtta strunar men heter en öliga stordist. Ja, jag vet inte om man kan säga att det här mer tuttning för 60 att vinna för HP. Så det är en större tuttning för HP att vinna sådana förbostist. Visst att vinna händer sådana dist med det så är det ju väl nog så väl vi att vi kappar inte om europeisk plåsning. Och till det här tar man för ett nu i första omfär. Så om kappar inte länk och hur HP en gammal stima så blir det väl till att Östern kan melda sig i toppstrøy. Men i hessen dysten stender øysene rett enn ekva spjall. Altså, man kan si at vinner KVI og vinner B6-3, så kan man si at det er at HB er vekk totalt ur strunen og første plass. Det er med til EU-gås vi er. Tøy er at det kommer være så enn 2012-sti 18-4 KVI og lengt 18-4 B6-3 og kanskje enn SOI hvis det er vinner tvørere. Så skal det urhala tøy 4 liv for å komme opp av første plass. Jo, det er trygg vi ikke hender. Så tøtningene som dysten er øysene rett enn større for jobb. Men jeg har på 60 som rymelig større favoritter som dessen. For det første så halte jeg at Haber har haft en ny gang som vil nekka. Og jeg vet ikke om når hun stekker, ikke hun stekker i hessen dessen der. Og på 60 skal jeg jo etter et annet sted spille vi om FM. Og til det gitt jeg at jeg kommer til å gjøre alle venner i jøkkenen. Og spelarna i chapter 60 som har varit ute i skävna så lockas i höjer vi innater, hörter vi innater och alla som blir sådana friskare och så tar kommer att göra moni som dessen är. Så jag har på 60 till en rymliga grej av favoritt som dessen är. Kjolt under en grann uppgör. Är vi uppgör vid flera mål och något av vinna? Ja, så jag tycker att på 60 vinner en rymliga tryckan säger och tar med till kanske en 2-0 säger eller något sådant. Här är det alltså. Det är alltså det som är mellan HP och B6-3. Så är det trutsigt att det är rätt och vi kommer börja fuggla för det. UIF och B8-3. UIF är vi har kommit igång till det. B8-3. Det här blir väl. Vilka var vi och Halla Jan Leicherheim till att spela? Kvar är vi det fuggla för? Jag har alltid att det heter Vikingsjöfte. Det heter omfärger UIF största favoriter. Jag sa UIF spela Arjun med AP. Gott nog ända där vi är två en 3-2 sier fram som viskar sin tepe, men i helt han dissen att UF spalte fina förbollet och jöknen allan dissen var där klost bättre än AB. Det hände så bara till att AB skurrar 1-0, 2-0 och så blir det sin trobult. Men i helt UF spalte väl han dissen och jag hade att ha halvt röj favoritter och jag tyckte att få att ha första mal i hessen dissen så går det gott vinna en tryckan sier bara en kanske vi en trimmermal. Og jeg halte, nå har vi sett de fleste linene, eller alle linene, en gusskjert ferd til trusjaferien her. Og jeg halte at vi åtte trusjer er ta veikast en linje som er i dalten. Så jeg halte at UIF er en rettelig grøy fra Vistrids listene. Og ja, det kan nemlig en rumlig trivelig, han sier.
Det är alltså UF och MP 8-3 spelar och i Fuglafjärde och så färdar vi till jävla vi till Trondsvox. Vi står då till TP, NS och i Hese Berlin har det tvärt öjla tattat dyster till fyra. Tanajna vinner den så i och i Huxi att TP vinner hin. NS och i som vi är i Stäbakabinsen här i Klement, Storberga, Straffi och Ötlund. Kvar är vi nu? Nu är Sikfri blivit något vänjare till TP och NS och i har finnit tvärt ordentliga framman i Klaxvig. Jeg er tydelig, jeg vet, er i Somestøve, altså Midtlands Berlin, at det er en tattadister. Og NSU kommer ikke bare til forrører for at det er hantet trus det helt gratis. Nå er det noe som venngjører, og jeg tenker at tingene vil gripe en annerledes an. Og spilleren som TP skulle jo prekva seg i for det noe som venngjører noen. Jeg tror jeg har høymas en linje her, til at jeg norskas jo en transfervinde, ja, her er oppi etter, og jeg leverer det ikke, ja, men så kan man råkne vi at TP fri ut og hantar anker løyker noen sted. Så jeg gitt at støvann mittel hest Berlin er ikke brøyt så snart at NSU bare kommer sår her og fer, eller fer stedet trim stig. Det er veldig rett og tungt hvis du skulle vinne tro stig. Og jeg halte til at hvis vi sikkfrøyer och tepe gruva tingen an och era synder kan man säga fredger och gasa in fredger spela en hot av fotboll som har ju spalt med den så och tar jag väl sig för väl säga man där får man DVD av den så han var ju där och så här som det ser ut spelar han samma slags fotboll till eller ut mot till samma slags fotboll som har ju Josh Madden så huxar jag tepe kan förstås där vi cykeln just nu. Men jeg gikk at listen blir tatt der, og mye på er en jævnlagrysen listen. Malfallegger, malbygger? Nei, ikke sikkert. NSU hever jo til at det skår nok snakk med alt. 8-8-2-2 kunne godt ligge i luften i listen. Men jeg gikk til at jeg mener til at det var ikke en lattes kjenne så. En mulig jævnlagger vi står av med til TV-en. Så vi ser at han femte distrin og tete den eneste distrin som ikke blir sånn der en klokken. Tror jeg han begynner med klokken 5. Hvis han begynner klokken 6, så kanskje man nå til at hun køyre og ikke dist noen hvis man vil ha klare stedene. Men la til affæra. Skala AP heter for så vidt jeg ser nøyla stor distrin hos noen bare hinn enda noen. Det heter skjema vi TP til Trilline som røyner slipper undan svarta per som aller helst er det enda nummer nødt ta. Nu till Björn så skulle lätt ser ut som en också upplagt att göra. Jag hade väl en tatte dyster och en liten dyster för Berlin, ja. Jag har inte ordentligt uppdaterat hur som mannen sin jobb ser ut. Inte ordentligt uppdaterat att så ju om hur vi och hur vi. Men jag vant till att arbeta för vinnande dyster. Jag har hållit att arbeta här från första dyster och fram till nu. Så jag synte bättre ut. Gott nog man tror jag var halvt av lutsynter. Men det ser bättre och bättre ut. Skala lösa självån från första dag eller från första distor och fram till nu. Och en sån distor som finns ner. Jag vet väl att skala häver steg väl värjemässiga. Och det blir troligt att spaltma den så att de större liv. Men heter en distor och hemavödlig. Han ska vinnast. Torskull ut och hemavödlig till att skapa distor. Och allt annat lycka skjult om AP bruk för trum och styren här också, så kunde AP-arna vara gledare vid en jaunlag, visst det händer. Då tar det ut och vattlet och skala ha synes det i hemmavall. Här som distren, visst det skala för ut och lebra och öppna sig upp ordentligt, så tyder det att AP får spalt sutt förbarspel. Och det är inte så galet som jag säger. Så jag mäter till att AP får att toa syren hemmavallstyrsning. Alltså han säger till AP mot skala utvald men hespe skala och AP det har spalt olja mal fadaga dyste kanske ungt att det har mötts förr så ord är vi nere ju 8-0 eller vad är vi? Ja, vi är inte vid nekva malen, 8-0 är det gott på, eller kanske 2-8 är det gott på. Jag vant inte sin distrin där förra tro gillen eller så, det är gidd inte, men ja, 8-0 kanske ett lab. Men jag har alltid att jag får säga till att AP är för att vinna dyste. Helt alla senast KU Wishing Group 6 så det är kanske tema Lucas Maldar på här är så när så ju har bias när har du här nu för det mest sannolika på för mest 2016. Det som är house här det som färja kapis nu så är det trutcher halt favoriter till FM till KU och Wishing Group 6. Och jag har inte hej än så som en större favorit är en kapis nu men det som jag har sett så svinkar prestationerna så tar man allt för nek, så tar jag ha spalt ankar gav dyster och nekar öliga vanliga dyster vill säga.
Vil dømes på Tvarma Dukavi, og jeg sa også dysten mellom Vutsing og NSU i Runavik. Her er NSU i klare seg noe grunn til fyrrelag, men faktisk var det nok så... Ja, jeg hadde vært i Sattnerlag, og Vutsing er enda vi har vinnat tro i året. Jeg hadde utsvingningene av prestasjonene til Vutsing, når jeg sa NSU i Årsaka, gjør at jeg at munnen høyde på at nå er det ikke mellom topp tro i til å bli FM, eller først av FM. Men tingene kunne brøttes. Du tar ikke tippa en hans en timen. Let's go. Jeg tippa bare nå på KOI. På KOI? Ja, det sier klakksingren. Oddbjørn Arne slapp der her til såleis at du i vikene så du spalt innan døra. Og du spalt om å drønne av okkara, man kan si mest attervendende gjeste, Johan Jakobsen Kosjek. Nå er det så snart, nå har vi spalt natur innan døra møtegårdnøren. Og lukka mykje hva Ørslut er, så er han vunnet i sørste enda, men sørste mykje da var vi så etter mal fremover, så vet jeg ikke hva han ventet til han sier, det vet jeg ikke. Borne kjente og hjertelig, Hans Jakobsen. Det er altså FSF-RB, og det er 14. omferd, det er sånne dagen 12. juni, UIFB8-trush, TBNSOI, KUI Vutsingur og HBB36, her distner er alle klokkan 3, og så er det Skala AB som begynner klokkan 5. FSF-RB, vi er etter i samband med 15. omferd. Takk for det.